Det er viktig å vedlikeholde kniven sin. Det viktigste er å oppbevare kniven riktig. Gjør det enten på en magnetlist som du henger på veggen, eller ved å bruke en knivblokk. Det er også veldig viktig å holde eggen skarp. Det gjør du ved å skjerpe kniven, enten med en vanlig knivskjerper eller ved en slik bordmodell. Det er veldig viktig at kniven er helt tørr før du skjerper kniven. Tommelfingerregel er at du begynner på 90 grader, så halverer du den, så halverer du den igjen. Så drar du den bare forsiktig, tre ganger på hver side. Da holder den seg skarp. Gjør det hver gang du bruker kniven, så holder den seg skarp mye lengre.